liten videosnutt om hvordan man ikke skal vedlikeholde bremser selv. Så du kan si noen ord om det, Gjermund. Ja. Så her har vi ikke, vi har ikke pedal i helt tatt. Altså, det vil si vi har ikke bremser i helt tatt. Det vil si... Jeg skal prøve nå å få pedal på. Men jeg er redd pumpa er defekt, så det ikke blir noe. Jeg ser her sånn, vi får væske ut her sånn. Så pumpa gir, trykker ut væske. Den slangen jeg har sett på nå er enveis ventil på, så han tar bare, går bare en vei, han går ikke tilbake. Og pumpa skulle bare blitt hardere og hardere, og det blir den ikke.